tenkte å begynne med deg, Ryan, som utreder dette. Som Dag Inge var inne på, det var mange muligheter, mange måter å gjøre dette på. Kan du si bare kort hovedgrunnen til at dere valgte å denne løsningen som dere har anbefalt, og som da har vært grunnlaget for at regjeringen valgte dette? Det kan jeg. Vi fikk... kan du høre meg? Der. Vi fikk, kan jeg si, ganske bred mandat. Altså, vi fikk friheten til å se på ganske mange forskjellige alternativer. Og det har vi gjort. Vi begynte ganske bredt på forskjellige muligheter. Også, men vi kom ganske raskt ned til fire konkrete alternativer. Dette har jeg oppsummert i vår rapport. Jeg vet at vi har ikke veldig mye tid, så jeg skal ikke gå i detalj. Men vi gjorde en ganske grundig gjennomgang av status på det internasjonale garantimarkedet. Og den ganske godt etablert. Den stor. Den har store aktører som Verdensbanken tungt inne. På on-grid den veldig modent. På off-grid den ganske umodent. Og det har vi pekt på i den rapporten. Det ikke enkelt å løse garantiordning med dette med off-grid og småskala. Vi snakket med privat sektor, industrien, som har sagt deres behov, deres erfaringer. Vi har hatt samtaler med flere norske aktører som er ganske tungt inn i dette, hvor Norge har mange vellykkede selskaper og investorer. Så har vi også da satt opp noen krav som måtte oppfylles, som for eksempel OECD, DAC guidelines angående bistand, og EUs regelverk rundt statsstøtte. Slike ting har vi sett på. Og så hadde vi disse fire alternativer som vi undersøkte sammen med en styringsgruppe som var ledet av UD og involverte flere departement. Så vi på de fire alternativene. Vi innså oss med styringsgruppa kanskje ikke noen av de fire isolert sett løste eller var bra nok da. Så analyserte vi videre, skisserte, drøftet med styringsgruppen, og så kom vi frem til en, man kan si, en pakke da, som er presentert i den rapporten. Og den pakken mener jeg, Ryan, mener vi, litt ja, unnskyld. Den pakken mener vi da svarer på både behovene som vi har hørt fra industrien, og samtidig reflekterer det som markedet trenger, mener vi, i forhold til hvor markedet for garantier står i dag. Så helt konkret mener vi at den pakken svarer på fem ting, da. Veldig kort. Norge kommer med viktig kapitalinnskudd til markedet gjennom en etablert, eller to etablerte, institusjoner med en god track record på dette. Og da kan Norge ganske raskt og på langsiktig tillegg bidra til å utløse investeringer innenfor fornybar i u-land. Og de kan gjøre dette på kort og lang sikt. Nummer to. De oppfyller de kravene som er satt av OECD, EØS. Nummer tre, det er ikke behov for å bygge opp en ny norsk institusjon som vi mener ville ta tid, penger, ressurser og ville da innebære mye risiko uten god nok argumentasjon for å bygge opp en slik ny institusjon. Nummer fire, ville de sikre en rolle for Norge til å bidra til innovasjon i det partnerskapet med en eller to eller tre etablerte institusjoner, kan de bidra til innovasjon knyttet opp mot for eksempel småskala eller regionale prosjekter, hvor vi mener det en gap per i dag i det internasjonale garantimarkedet. Og til slutt mener vi at denne pakken vil også gjøre det mer tilgjengelig, garantimarkedet mer tilgjengelig til norske investorer enn det i dag. Som vi vet, det har vært sterkt, som vi vet, har vært sterkt ønsket over lengre tid.
Tusen takk, Ryan. Terje, du som jeg nevnte har jo vært en pådriver for dette lenge. Kan du kort si hva det... Nå har Terje har mikrofonen, ja. Hva det viktigste, det beste med det som lagt fram? Så kan vi komme tilbake til mulige utfordringer etterpå. Men hva det beste med dette? Ja, hvis du ser, altså jeg forstår et tank, altså forslaget om å jobbe sammen med noen av de organisasjonene som allerede har bygget opp en kompetanse og nettverk, men mangler finansielle ressurser til å utvide sin portefølje, tror jeg helt riktig. Og jeg tror det fullt mulig, vi har sett andre eksempler på det, at andre land har gått inn og spesialfinansiert ordninger i internasjonale organisasjoner, og på den måten fått en viktig rolle i dette bildet. For eksempel Nordic Development Fund har jo en sånn rolle i enkelte organisasjoner i Afrika. Så det første tror jeg ideen god, men man må være veldig tydelig på hva man vil ha ut av dette. Ikke bare det som jeg ser av og til, at man gir penger til IFC og en del Verdensbanken og andre, uten at man egentlig klarer å stille krav til hva som kommer ut av dette. Jeg tror hvis man skal gjøre noe her, så tror jeg man skal si at det vi ønsker er så mange økte investeringer innenfor fornybar energi i de landene. Vi ønsker så mye CO2-besparelse av investeringer. Altså man har noen veldig klare resultatmål til de organisasjoner man samarbeider med. På den måten så kan man skape en større form for accountability. Ja, men deg, Selma, hva du mest fornøyd med av det som kommer fram i dag? Altså det jeg mest fornøyd med jo at dette spiller inn i en helt vanlig kommersiell løsning. Fordi utviklingshjelp må kunne spille på helt vanlige kommersielle instrumenter. Og vi har virkelig oppnådd resultater i øyeblikket. Vi kan klare å enable folk til å kjøpe produktene selv. Og dette jo en av utfordringene på grunn av det finansielle systemet. Så det kanskje det jeg mest glad for. Veldig bra. Martin, du var inne på ganske konkret antall megawatt, ikke sant? Og på en måte hvor mye dette kan utløse. Og det jo ganske store utslippssummer vi snakker om, at man kan kutte. Ser du for deg at det du skisserte vil bli utfallet av det Dag Inge har presentert i dag? Ja, vi håper det da. Ja. jeg tror det er veldig mye riktig, veldig mye rett som sies her. Veldig mye gode kommentarer, jeg tror jo. Det du sier, Ryan, om å fylle et gap i markedet er veldig viktig, og det peker rapporten tydelig på. Også peker den på at man skal ta for seg noen institusjoner som man kan jobbe tettere med. Og det tror jeg er viktig, fordi det tror jeg er nødvendig for å kunne videreutvikle de garantiproduktene som vi trenger. Altså, noen tenderer til å tro at de garantiproduktene i markedet i dag, hvis vi bare putter mer kapital inn i de, så kommer vi til å få til masse mer på fornybar prosjekter, og det er ikke vårt inntrykk. Det må videreutvikles garantiprodukter, og da blir det spørsmål hvordan får man til det. Og der tror vi at det er en god måte som pekes på i rapporten, og så får man jo se da hvilke institusjoner som egner seg best. Vi har jobbet med mange garantiinstitusjoner, og noen er mer tungrodde enn andre. Ja. Ja, Dag Inge, det ganske positive tilbakemeldingen her, med de utslippssummene og de energisummen du snakker om, og hvor mange fattige man kan nå. Dette må vel bare være et første skritt på veien til å kunne trappe opp enda mye mer? Ja, og så tror jeg det helt sant at vi er ikke på en måte fornøyd bare fordi vi har plassert penger et sted, og det er mer enn nok av gode eksempel egentlig der ikke det har vært vellykka. Og det er litt av bakgrunnen for at det var gå videre med en eller to mekanismer, institusjoner. Vi har nå vært i dialog med 4-5 faktisk, fordi at vi ønsker å nettopp være tydelig på hva vi forventer. Vi ønsker jo å få noe av det samme som vi kunne fått hvis vi hadde hatt mer tid og kunne bygd kapasitet og kompetanse lokalt rundt det. Men vi har på en måte fulgt denne anbefalingen, at vi ønsker heller å være med og påvirke og treffe de gapene gjennom noen av de allerede eksisterende mekanismene. Og så ville det også komme en tilskuddsordning som blir utlyst av, og som en jobber gjennom Norad med, som på en måte også kommer på siden her, og som på en måte også kunne treffe mange ulike aktører, tror jeg, både norske og internasjonale aktører. Så, men jeg tror det er helt rett, vi må være tydelige i den bestillingen, og faktisk også at det er mulig for de dyktige aktørene som vi har her å komme både i kontakt og bygge på relasjonene som er der allerede, men selvfølgelig i konkurranse med andre internasjonale aktører.
Terje, er det noen ytterligere utfordringer du mener statsråden må være mer obs på når han går inn i dialog, når UD skal inn i dialog med disse ulike mulighetene? Nei, altså vi snakker helt konkret, så snakker vi om altså vi snakker om organisasjoner som nevnt her, ATI, som en afrikansk forankret organisasjon, men de har jo en veldig god track record, men har jo stort sett fokusert på større prosjekter. Så er det andre organisasjoner som Africa Guarantee Fund, du har Garantco, som støttes av noen av rike, noen av europeiske land, og det er noen andre aktører som jobber i dette markedet. Det som er erfaringen, det er jo stort sett at det er ikke, dette er ikke organisasjoner som kan ta noen særlig risiko utover det de som kommersiell aktør har lov å gjøre i dag. Det som må være poenget må jo være å si at gjennom et sånt fond, et norsk spesialfond, så kan de kunne ta litt mer risiko enn de gjør i dag. Hvis man kan få det til, så kan man også kanskje utløse tilsvarende fra noen andre giverland, og på den måten få mer. Jeg tror det er det som er nøkkelen, at vi ikke bare sier at fortsett med å gjøre det dere gjør nå, men nå ser vi utfordringen som er så stor at dere må strekke litt ut over de komfortzonen som dere vanligvis jobber innenfor, for å kunne på en måte få utløst flere investeringer. Selma? Veldig enig i det punktet, og i tillegg så synes jeg det er veldig viktig å få frem det at det finnes jo faktisk nok energi i Afrika i dag. Problemet er jo det at det ikke kommer frem til de som trenger det. Og vi må bare akseptere at det vil ta tid å bygge ut nettet. Og det er ikke gjort på 5 minutter. Og derfor så er det superviktig at denne garantiløsningen ikke bare tar for seg de tradisjonelle kraftverkmodellene, men også off-grid og da helt ned på dette nivået. Martin, ser du noen farer med at man forsøker å... Det er mange mål her. Det var jo mange ting vi gjerne skulle fått til. Kan det bli en fare for at det er for mange mål i forhold til summen som settes av? Får vi noen konkrete resultater? Ja, nei, vi håper jo at... Altså, hvis du legger til grunn at du må videreutvikles garantier, så må du jo få til noe som du ikke får til i dag. Og da er det jo en... på sin iboende risiko ved at du sprer deg selv for tynt, til at du ikke klarer å påvirke og jobbe med garantiinstitusjoner for å videreutvikle og fylle det hullet i markedet. Så det ligger der helt åpenbart. Så den type tenkning og videreutvikle måten vi tar risiko på garantiordninger med garantiinstitusjoner er veldig viktig, og parallelt så utvikler jo vi som private selskaper, så prøver jo vi å utvikle løsninger som kan ta den risikoen på andre måter også, ikke sant? Altså Selma har lampen sin. Vi har nå en ny løsning for, som jeg nevnte, disse modulære, fleksible solenergiløsningene som vi kan få etablert på veldig kort tid. Vi bruker et par måneder på å sette opp. Og det gjør at det gjør det enklere for utviklingsland og aktører i utviklingsland å kunne starte med solenergi. Og de som jobber med det hos oss, vi kaller det release, de pleier å si litt sånn hjemme, så sier de litt på spøk at vi skal release them from the dark side, som det heter, gitt antallet kullere, skal si, dieselgeneratorer. Det finnes i Afrika, og en kollega av meg skal snakke om det litt senere på hovedsenden i dag, så de som, dere som har lyst til å høre på det, de bør bevege seg dit, det anbefaler jeg. Ryan, apropos risikodelen her, og Terje var jo inne på at det handler om å på en måte dele risiko og håndtere risiko, men dere i Multiconsult jobber jo også en del med å på en måte regulative forhold og legge til rette for å reelt redusere risikoen for at man ikke får betalt. Ser du muligheten for liksom koblingen her mellom den finansielle håndteringen og den reelle reduksjonen og det dere gjør? Ja, det er helt klart en kobling. Altså det er slående hvis man ser på alle de investeringer på fornybar i u-land på en viss størrelse. Nesten alle sammen har en garantiordning i seg i den finansieringen. Så det er klart at dette er veldig viktig område å satse og ha nok kapital til. Men altså, den garantiordningen som kommer inn på den finansieringspakken, den er liksom... Altså sluttprodukter. For å komme dit må man ha en rammeverk, man må utvikle prosjekter, man må altså, få finansieringen, hvor den garantipakken kommer, man kan si helt til slutt. Alt det arbeidet, Scatec, Empower og Bright gjør på bakken, altså, det er helt nødvendig for å komme dit hvor den garantiordningen kommer på plass. Men for å
faktisk realisere den investeringen, den transaksjonen, så er garantiordningen da helt avgjørende for at den risikoplasseringen skjer på riktig måte. Ja, jeg kan bare si litt til det som Ryan sier da, og litt av bakgrunnen fordi at vi har en partnerlandsstrategi, og vi har i veldig mange av dem, så er på en måte energi og fornybar en viktig komponent i det, og vi ser jo nettopp det å være med og jobbe både regulatorisk og normativt, og bruke faktisk erfaring og kompetanse herfra, det er noe av det som blir veldig etterspurt. Og rett og slett få på plass det økosystemet da, som gjør at de investeringene og exiten av de pengene som forhåpentligvis avkaster seg på det og blir mulig å ta ut igjen. Og det er der jeg tenker da, at når vi da hører for eksempel om australiske pensjonsfond og andre som nettopp investerer og har store og gode avkastninger på fornybar sida, nettopp i de landene, der veldig mange tenker at risikoen er for høy, så må vi på en måte bare framelske og hente ut de resultatene og dele det, så vil jo det å gjøre noe med markedet, tenker jeg. Og forhåpentligvis så kan det her være en brikke som kan ta ned risikoen, og så tror jeg at faktisk markedet vil håndtere det veldig godt når vi ser det knekkpunktet har kommet så nært. Terje? Jeg bare er veldig konkret på den type prosjekter som jeg tror det er veldig interessant å se på. I Burundi så har vi et samarbeid med et privat non-profit stiftelse som nå er i ferd med å bygge en helt nytt sykehus og skal da ha en landsby rundt dette med de ansatte og kommunen og så videre, eller og de ansatte og tilknyttet det. De har da i dag et lite vannkraftverk som dekker noe av strømbehovet, men de altså fra andre kvartal neste år så vil det sykehuslandsbyen, om vi kan kalle det, være avhengig av enten en rekke dieselgeneratorer eller en total løsning med kombinasjon av sol, vannkraft, batterier, som kan gjøre denne sykehuslandsbyen til et eksempel på en fornybar prosjekt i Burundi. Det er klart at hvis de har ingen kapasitet til å gå disse lange søknadsprosessene i disse internasjonale organisasjonene, men der kunne vi da, et eksempel på, hvis man hadde en fleksibel ordning, så kunne man gå inn og sagt, ok, vi lager en langsiktig avtale med dette sykehuset, vi stoler på at dette har, de er solide profesjonelle aktører, vi gjør en skikkelig due diligence, så vi er villige til å inngå et investere i dette for vår del, og da er det klart at en garantiordning kunne være med å avlaste noe av den risikoen og gjøre det mulig for oss å få private investorer med på en sånn investering. Det er bare eksempel på den type prosjekter som det vil finnes mange av hvis man er villig til å strekke seg utenfor den komfortzonen som jeg nevnte. Og så en ting til. EU har også bare eksempel på hvordan du kan gjøre en viktig forskjell. EU har snakket om dette i årevis, og de har lansert den ene garantiordningen etter den andre. Men hvis du begynner å se nærmere på det, så ser du at alle de garantiordningene de snakker om, de har den viktige begrensningen at de kun gjelder statlige kunder. Så hvis du reiser rundt i utviklingslandet en dag, så ser du at altså, skal du virkelig få fart på det fornybare, så kan du ikke begrense garantiordningen til at du har en statlig kunde. Men det er et eksempel på hvor Norge kan være med å gjøre, og flytte diskusjonen, ved å si at vi er også villige til å ta risiko ved private aktører som i forbindelse med fornybar energi. Er det noe du tar med deg videre, Dag Inge? Du har jo også et annet verktøy, som hovedverktøy, som ofte løftes fram, du nevnte med Norfund. Du utfordret jo statsministeren og Jonas Gahr Støre i går på liksom, hva mer kan de gjøre for å liksom virkelig løfte blikket, og Støre var inne på, og også åpen for å tenke større klimaoverføringer til Norfund, som de kunne forvalte, hvor tre fjerdedeler av overføringene til Norfund går jo under streken. Hvordan tenker du det, Norfund, i kombinasjon med den typen av mekanismer som du legger frem i dag? Nei, som jeg sa, så er Norfund leverer det virkelig godt, da. Det må jeg jo si. Nå er det 10 milliarder som er investert, og som på en måte ligger i fornybar siden fra Norfunds side. Og som jeg sa, forventninger som ligger der fra Stortinget, som vi har vært tydelige på, det er jo at det skal den opptrappingen som gjør at det ligger på 2,225 milliarder, hvis jeg ikke husker det tallet feil, i 2021. Og der tenker jeg at det er bra. Må vi klappe på det. Så det er jo betydelige på en måte midler, men likevel så er jo på en måte, alle er jo enige at det er ingen som gjør nok, ikke sant, på det feltet her. Og det sier jo sånn, hvis du snakker om ett kullkraftverk, hvor mye er ikke det i produksjon? Det er omtrent det samme som du snakket om, var nedtrekket. Eller hvem var det? Det var du? Det var du som snakket om det. Nå går det litt i sør her, det er sikkert denne flyturen. Men det forteller bare hvor viktig det faktisk er da. Hvis de kullkraftverkene blir stående så lenge, så må vi på en måte ta opp
ja, rett og slett å gjøre mer. Vi prøver å bygge noe nå som vi kan både skalere opp, og som jeg sa, det er selvfølgelig begynnelsen på det, og da vil Norfund være viktig, og jeg tror at resten av de mekanismene som vi nå er i ferd med å utvikle kan være veldig viktig steg på veien. Tusen takk skal dere ha. Gi en god applaus til hele panelet og til statsråden.